Ja, Fredrik. Fy faen, noe deilig, rett og slett. Det på tide. I dag så vi gode. Vi har et stillhet, bra elver. Vi har fire bra innbyttere. Vi jobber for hverandre. Ja, vi soleklart best i dag. Det kunne vært mer. Moral. Fastningene begynner å sitte. Det deilig. Den trengte vi. Den trengte vi, og nå drar vi med oss selvtilliten i denne kampen her. Ja, det Så vi får kjøre buss til hver kamp for å møtes. Ja, jeg tror det. Ja, det deilig. Nå åpner vi litt quiz og litt så forskjellig. Litt quiz, og det moro. Ja. Nå blir det stopp på McDonald's, der den fortjente. Ja, absolutt. Nei, det deilig. Ja, nei, men gratulerer. Takk Tre poeng og seier borte mot Hallingdal. Det lenge siden. Det smaker. Det smaker. Så sier gratis. Ja. Takk skal du ha.